I mange generasjoner har menneskene banet vei for å komme til en tid hvor alle har uendelige muligheter. En tid hvor man stender fritt til å videreutvikle sine ferdigheter. Eller utforske noe helt nytt. Nå kommer øyeblikket hvor du skal velge. Velg en retning som inspirerer deg til å se løsninger når andre skaper problemer. Fikse lyset der det er mørkt. Et andre slukker sitt. Programmere morgendagens roboter. Eller manøvrere de største kjøretøyene. Ta vare på deg som ikke kan ta vare på seg selv. Gjør en jobb som sikrer tryggheten for andre. Gjør akkurat det du drømte om. Vi er alle på vei mot fremtiden. Noen bedre forberedt enn andre. Hva putter du i ryggsekken din? Hvor tar du ditt neste steg?